Fra 7 til 10, minus en halvtime. Med poesi, musikk og diverse expressions. Og håper at dere vil kose dere og alt det der. Jeg tror ikke jeg skal gjøre så mye, altså det er en ting, for vi alle her på scenen, vi er sånn, ok, det vi trenger mer enn noe annet, så dette sier jeg, dette er sånn, vi gjør mye kurs på skoler og sånne ting, og det viktigste, altså det er klart vi trenger litt mat og litt søvn og penger og en øl iblant og sånn, og det er fint, og det er bra, det trenger man. Men det vi må ha for å i det hele tatt få til noe som helst her, det er kjærlighet. Vi må ha kjærlighet. Og for oss er kjærlighet lik lyd. Og det vil si at det er dere som må lage lyd, ja. Så vi kan prøve liksom bare se ut av det blå, hvor mye lyd greier vi å lage her, så teller jeg 1, 2, 3 og... Det er veldig bra, det er akkurat som vi vil ha det, så alle fortjener masse kjærlighet, alle som kommer og gjør noe, og så bare... Fordi all den kjærligheten vi får, spyr vi tilbake igjen på dere på et annet vis. Cirka. Nesten. Og da skal jeg ikke egentlig si så mye mer enn det. Vi tar introduksjonen senere, og vi har mange timer, og ja. Men Slam Poetry, for de av dere som ikke har hørt det, høres omtrent ut som det her. Og det går litt, ja, sånn. Kan jeg få litt mer kjærlighet? Kjærlighet? Og så bak deg bare, ok, så prøver du kjærlighet. Kan vi prøve etter det? 1, 2, 3! Wow! Ja, veldig, ok, greit, greit. Så. Og så tar vi alle sammen en gang til. 1, 2, 3! Wow! Veldig, ok, tusen takk. Ja, ok, et dikt går omtrent sånn som det her. Noe som vi alle må ha. Vi jobber hardt og lenge, jobber hele dagen, ja. Morra til kveld, sjekke, kjøpe, selja, for alle må jo nedbetale sin gjeld, ja. Kålam, lam, lam og så liten dram, ja. Ponja, synger vi en bitte liten sang, ja. Ture, farte, ruller rundt omkring i byen. Plastisk puppe, damer, for et syn, for et syn. Sukker, skjøte, snille, milde som fløte. På tide med et lite internettmøte, ja. Download, gigabytes, ja. Piratvirksomhet, taken out your lights. Hvitløk, ingen spøk, true vår stat. Fremmed frykt, polarisering og hat. Tjukke, rike mennesker i dress. Setter hele vår verden under økonomisk press. Stress er noe som de bruker. Minutter, timer, uker, ja da. Aldri nok, alltid sjokk, alltid pop, mann. Fuck det der, ass, nå sier jeg stopp, mann. Ja, vi svever rundt på skyer av lånte fjær. Lånt sti, lånt bil, og jeg går i lånte klær, ja. Cracker på Wall Street, jeg lagde en bølge, og alle er nervøse, kommer børsen til å følge, hva? Mas, bare glem å jobbe, ikke glem. Vi bor i velferdsstaten Norge. Stort hus og bling, for absolutt ingenting. Og kroppen settes til maksfettlagring. Underlivsproblemet blir til midtlivskrise. Men slapp av, mann, her er det alltid nok å spise. Her er jo ingen hungersnød. Du slipper jo å drepe for et lite stykke brød. Ja, men ring våre helter, for polene smelter. For noen har jo kødda med ekvatorsbelter. Ja, det er helt sant, for jeg så det på TV-en. Masse aktivister som lagde et leven. Ny politikk, ikke bedre enn den gamle. Gamle fiender, nye bomber sikter på hverandre. Ja, jeg følger med på min mobil med 3G. Nyheter fra TV2 og Aftenposten, VG. Ja, kan du se det? Det kan ikke være mulig. Det er like smakløst som en lite med kul. Ja, det er helt korrekt. Det er snakk om måte hold, sunn fornuft og en god dose selvkontroll. Vold er jo et menneskelig instinkt. Men jeg strever for å være som bilen Think. Snill og bli og grei og økonomisk. Hyggelig mot alle, hvertfall helt sånn platonisk. Ironisk er det jeg kaller situasjonen. Fucked up for mange, men komisk for noen. Håpet på noe bedre er vel alt man har igjen. For alt begynner å slutte med spenn. Vi skal ha slam på Caféteatret som ligger på Grønland ut året her. Og så håper vi fra neste år at vi skal ha det fast her og ha kvelder. Så jeg håper dere koser dere. Vi kjører rett videre. Jeg vet ikke helt. Hvem var det? Jamal. Stor, masse kjærlighet til Jamal Riyad! Hei! Jeg heter Jamal, og jeg driver med Slam Poetry. Jeg har mange gode dikt for dere.
håper dere forstår engelsk, fordi alle mine dikt på engelsk. Alright, den heter Inspiration. I see this man's hands getting decapitated, blood gushing out. Do you see how savage that state is? See, I know this girl, her name is Sharia, and she makes her own law. If you go wrong, you can get stoned on, no trial, no tribunal, your rights revoked, gone. I see this man strapped to a chair, electricity go through his body like the flesh tension air. See, I know this girl, her name is Justice, and she makes her own law. She can't see poor people, justice blind. She kill innocent people, justice crying. You say it's lethal, but once it's time, you look at your watch and say, damn, it's past my bedtime. I see a couple of men on stage giving an award. Some men next to them call them something they shouldn't have not. See, I know this girl. Her name is Yamta, and she makes her own law. Don't believe you somebody. That's the Yamta law. Divided and conflicted, that's what she got us all. So let her act in love and forgiveness before she ends us all. I see this man on TV talking about peace in the Middle East, but they forgot to talk about the drone attack that killed his little niece. See, I know this girl, her name is Media, and she makes her own law. Oh Media, oh Media, she looked me right in the eye and tell me, I want you to believe what I've got you to believe, but I can't believe in you. So truthfully, fuck it, let this English kid speak to you. Or listen, yeah, they be chatting Bay Breeze, yeah? Bro, think, yeah, the queen, she be living it up. They the reason the colonies got us. They be contemplating to killing and splitting us up. Capitalizing on the wealth that was really for us. They took a liberty like a gift in a box. I'm bringing the guns. I'm not shook, man. Alright, look then. We talking about the same thing, but we going about it the wrong way. We acting like we were grown babies, like we were born late. What happens to negotiation, a dialogue, a talk, a sit down? We're civilized men, let's cut the shit now. You and I and him are brothers and sisters. So stop blaming them, take action, and stop being a victim. Thank you. Neste opp, Hanna Kvam. Stor, masse kjærlighet, Ja. En dronning trenger mye kjærlighet. Jeg er 100% frilans, jobber mye som artist og formidler på mange vis. Og innimellom møter jeg mennesker som ikke kan forstå hvordan jeg kan leve av det å være kunstner. De blir liksom frynset i blikket og kommer med veldig mye rare spørsmål. Og sånn blir det jo poesi av. Jeg gjør det jeg gjør, fordi jeg elsker det jeg gjør. Jeg gjør det jeg gjør, fordi jeg elsker det jeg gjør. Gjør du det du gjør, fordi du elsker det du gjør? Eller gjør du det du gjør, fordi noen har fortalt deg at du må? Må gjøre. Kjenner du noe når du gjør det du gjør? Jeg spør, kjenner du noe når du gjør det du gjør? Ja! Jeg gjør, jeg lover at jeg gjør det jeg gjør, fordi jeg elsker det jeg gjør. Tar du denne mann som ved din side står? Ja! Jeg gjør, jeg lover at jeg gjør det jeg gjør, fordi jeg elsker det jeg gjør. Gjør du. Takk. Hanna Kvam! Stor inspirasjon fra oss som følger med som etter. Neste ut, Sara Ramin Osmundsen. Vakre. Masse kjærlighet! Jeg har lyst til å begynne med en liten sang. Contez-moi en belle histoire.
bagage. Contez-moi en belle histoire. Aïe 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 aïe. Aïe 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 aïe. Tout est bien préparé pour toute chose qui est passée. Contez-moi en belle histoire. Aïe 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 aïe. Aïe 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 aïe. Tout le monde vini, tout assise. Contez-moi en belle surprise. Contez-moi en belle histoire. Aïe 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 aïe. Aïe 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 aïe. Because with just one touch, I can get in touch with the ones I miss so much. Facebook, you keep me connected. With you, I'm never neglected. Your notifications give me good sensations. And I always like to receive your invitations. And the best is when I get a friend request. Ooh, I feel something warm inside of my chest. Facebook, you keep words so deep. Facebook, you hold words so cold. People treat you like a diary and a notebook. Facebook, you took my book away from my hands. Now I'm reading about someone's weekend plans. And one guy, he didn't want to meet me. So he went on his page and he decided to delete me. Facebook, sometimes I really don't like the way you treat me. Facebook, you confuse me. Sometimes I think you use me. I gave you all my information and you can use it in any situation. And you also take away my concentration. Because on my last examination, I had, oh, so many plans of getting an A. But then, hey, you came my way, and he came my way, and he decided not to stay. So I checked his profile 10 times every day. Yes, pray for me. But my relationship with you, it's complicated. Er det noen i publikum som har en diamantring eller ti? Jeg lover å gi den tilbake, men jeg trenger en diamantring eller ti. Kan jeg få en diamantring eller ti? Jeg helt sikker på at noen klarer å ordne en ring. Se her, her kommer en ring. Gunnar, jeg elsker deg. Gunnar har veldig smale fingre. Det er viktig med diamanter. Det er viktigst med diamanter. Dere skjønner... Diamanter er mine beste venner. Jeg bekjenner at de sender ille gjennom meg tenner. Villist og lengsel. Jeg vil gå til fengsel for den vakreste, største steinen jeg tørster etter. Men heldigvis er jeg en heldig gris. Det er ikke jeg som sitter i selv under jorda, blir fôra skyller eller ingenting, slått med kjetting av voktere i ring. Han veit han skal blø, og han veit han kan dø. Og det er greit, for i snø og frihet lever sønnen. Blant fredsmette idioter som kjemper for skattelette, ikke mot fotsoldatfoter for barn som blir kombatanter i krig, der predikanter er lettanter i kamp for stadig flere. Diamanter. Jeg blir så besatt av demoner når jeg går på auksjoner og finner en stein helt rein for inklusjoner. Datter mitt jeg i konfliktsoner og finansiering av strid mellom arméfraksjoner. Om den er pæreslip eller prinsesseslip, er den perfekt polert, er den sett isolert, vært mer enn et original manuskript av Shakespeare. Jeg ser steiner skinner, funkler, glittrer som våte fitter, og jeg ville gitt det òg. Jeg kunne ligget med et tog av menn for de vakreste av dem. Men heldigvis er det ikke jeg som må betjene folk stå for å få sendt døtrene ut av landet. Flyr dem over ørkenen og over vannet, nå som faren deres er slått i hjel med kjetting i ei jordhule for at sønnen skulle få slippe å slåss. Vel, døtrene skal få slippe å pule seg vei til sin egen overlevelse. De skal få frelse, frihet og helsestell. Og når de har fått jobb, kan hun komme etter selv. De kan alle bli immigranter i et land der det ikke finnes
Diamanten. Det er en sikker vei til champagne ved bassengkanter på festene. Businessgiganter og spekulanter. Ranglefanter i høye hæler og enda høyere skjørtekanter. Der jeg stjerna, for jeg har byens feteste bling. Ingenting kan måle seg med en 24-karat ring, med en 24-karat stein. Ikke fleip, ikke heroin, ikke morfin, som de måtte nøye seg med. Jentene som blei dopa ned for å sikre fred ved grenseovergangene, for å døyve angsten over å være i hendene på ukjente smuglere, over å være alene i en iskald by. Ny virkelighet. Virkelig upassende frøydighet. At de legger lappen i mine hender, som om det er mitt problem at de ikke har noen venner. At de mangler telefonpenger og ikke veit om nummeret til broren stemmer lenger. Jeg mener, jeg har et hjerte av krystallisert karbon og en mobiltelefon med rubintaster og smaragdkanter. Jeg kan jo ikke låne bort den til sånne blakke fanter. De får finne noen venstre-radikale demonstranter og plage. Jeg har en fest jeg skal lage. Behage! Ikke se på meg med det anklagende blikket. Magnifikke fester lager seg ikke selv. Vel, musikken er kanskje grei å bestemme, for jeg veit hva jeg må spille for at folk skal føle seg hjemme, dere veit. Pear-shaped og square-shaped, these rocks don't lose their shape. Diamonds are a girl's best friend. Hans Wagner, fantastisk på bass. Vi kommer flere av oss utover. Vi har også en beatboxer her et annet sted i huset. Vi har ikke sett han på en stund. Beatur? Er beatur her? Ingen vet. Vi finner han før eller senere. Mange vil ha noen. Hører dere bra? Ja. Hører dere bassen bra? Bak der, hører dere bassen? Ja. Ok. Og da har vi tatt første runde a cappella. Det var de poetene vi hadde her i dag. Og vi skal kjøre litt fram og tilbake. Men kjøtt på litt musikk, og så blir det litt annerledes. Ja, kan det være sånn som det. Ja. For mange vil ha noe, noen vil ha flere. Flere er ikke keen på noen, flere vil ha mer. Mer vil ha mye, mye vil ha mest. Og mest er jævlig slest, for mest vil være best. Best har alt, men ingen venner, det er kaldt. Så best må kompensere, best vil kontrollere. Best vil onanere til tanken av mere. Alt finner ut, alt begynner å provosere. Alt er sjalu, allierer seg med flere. Alt for at ikke best skal få seg mere. Flere klekker ut en plan for å sjarmere. Mere gjør så mye at hun ikke engang ser mye. Veldig opptatt av det nye. Kjøper masse stæsj, elsker sitte bare fyre. Mere er ikke nok, jeg er jo keen på mest. Tekst til tekst, og hvor og når er det fest? Ja, mest øl og sprit, men mye gress. Og mange kommer, og noen er i dress. Ja, pølsefest, og mange prøver seg på noen. Noen ganske full, så de slår Antonia. Ja, mest skryter og mye syter. Flere kommer, alkoholen bare flyter. Mange blir for fulle, og noen mister interessen. Så flere stepper inn, og noen tar av seg dressen. Noen jævlig happy, bare ligger der og drømmer. Noen tror at Gud har besvart hennes bønner. Men flere peiser på, han bare tømmer og rømmer. For flere gir jo faen noe noen ikke skjønner. For mange vil ha noen, noen vil ha fler. Flere er ikke keen på noen, flere vil ha mer. Mer vil ha mye, mye vil ha mest. Og mest er jævlig slest, for mest vil være best. Mest vil jo sette best i test. Ringer og ber best, ta meg alt på fest. Best kvier seg, best vil ikke være gjest. Best vet at mest ikke er som folk flest. Men alt synes det er en kjempegod idé. Alt så lenge ikke mer er å se. Men sleske mest, han regner jo med det. Ringer opp, smack, smack, en time senere. Ja, alt på plass, mange ligger spy på dass. Best går rundt og drikker 50-50 kjøkkenglass. Ja, 10 over 1 og innad døra stepper mere. Alt fyrer opp og alle sammen kan jo se det. Ja, alle ser
seg rundt, og alt begynner å vibrere, eksplodere. Alle sammen må jo begynne å evakuere. Boom! Hele kåken stinker krutt. Mange prøver å stoppe, og noen roper slutt. Mest ser sitt snitt til å slenge litt dritt. Så best hopper inn og ber, mest suger pikk. Men mest syns best har det mest i kjeften. Men best gir jo faen, han er drikker mest på festen. Så best slår ned mest, i hvert fall nesten. Inn og hopper flere, og etterfølger resten. Knusing og skriking med mest håndgemeng. Noen greide å stikke, men mange fikk den. Ja, for mange ville noen, noen ville ha fler. Flere er ikke keen på noen, flere ville ha mer. Mere ville ha mye, mye ville ha mest. Og mest er jævlig sless, for mest være best. Da var det sånn, vi var her en gang på musikkens dag, og vi er tusen takk for at Kaffe Sør inviterer oss tilbake igjen og likte det. Men det var en ting, for vi kjørte et sånn, vi hadde en time da. Så det vi må gjøre nå som er viktig, vi må huske at det er en bar, så vi må kjøpe drikke og vin og øl og være blinde og glad og sånn, og sånn business. Så vi skal ta en kort pause, kan vi slå på litt musikk, og så kommer vi tilbake igjen med masse mer moro og sprell, og ikke gå noe sted. Takk, ja, hei. Vi skal kjøre videre med et... Jeg vet ikke om jeg vil si så mye. Du skal få lov til å si det selv. Men jeg vil at dere skal gi masse, masse kjærlighet og oppmerksomhet til Guro Sibeko, som kommer ut med en ny bok snart, og har kommet med. Ikke enda opp her. Masse kjærlighet! Altså, jeg skriver bøker, da. Og det jeg skal prate om nå, har ingenting med ny bok å gjøre. Det har noe med skikkelig gammel bok å gjøre. Jeg skal fortelle et eventyr. For barn. Jeg regner med at det bare er barn i salen. Ja, veldig bra. Eventyret handler om Kaspara. Kaspara er 10 år, og har mistet mammaen sin på havet, for draugen tok mammaen til Kaspara. Og Kaspara skal fri mammaen sin fra draugen, koste hva det koste vil. Hun finner en trylleformel, og der står det «Tenn et bål, blodmånenatta». Det er bare det at Kaspara aner ikke når blodmånenatta er. Og så får hun beskjed om at «Ja, men du kan jo spørre heidefolket». Og så regner jeg med at nå er jeg i Oslo. Kaspara bor ikke i Oslo, hun bor liksom i Bø i Vesterålen, der hvor det er haugfolk og sånt. Her nede overlever ikke de, for det er alt for kaldt om vinteren. Jeg regner med at dere ikke har sett haugfolk. Rekk opp hånda de som har sett haugfolk. Noen har sett haugfolk. Da vet de som vet, de vet at haugfolk er de motbydeligste, styggeste, ekleste, illeluktendeste vesene i universet, og ikke er de snille. Kaspara vil ikke spørre haugfolk. Hun vil gjerne redde mammaen sin. Så hun går ned på brygga, og så tar hun med seg fiskesnøret, og så prøver hun å fiske og tenke, men ikke får hun fisk, og ikke lører hun å tenke når hun gjort heller. Så hun putter fiskesnøret i lomma, og så skal hun reise seg for å gå, og så sklir hun, og så tryner hun, og så detter hun i vannet. Og det er jo ikke noe farlig å dette i vannet fra brygga. Ikke engang i Bø i Vesterålen, hvor det er minus 50 grader i vannet. For man kan jo bare klatre opp igjen. Hvis ikke det hadde vært for at noen tok tak i føttene henne, og så trakk henne ned under vann. Og trakk henne bakover. Og trakk henne opp igjen. Og så var hun ute i en hule som hadde inngangen sin under vann, og når hun var ferdig med å hoste, harpe og spytte saltvann, så oppdaget hun at hun var der sammen med de styggeste og ekleste og mest motbydeligste og ikke minst illeluktendeste vesene i hele universet. Og de sa, hehehe, du kunne drukna. Vi har reddet livet ditt, du må jobbe for oss alltid. Og finne mat til oss. Biller og mark og larver og... Og vi er ikke noe slemme, så vi vil dele med deg. Kaspara synes det var en skikkelig dårlig idé. Så i stedet så slipper hun fiskesnøret sitt ut gjennom hullet i... Ikke gjennom hulingangen. Og håper innmari at hun kan få noe fisk. Åh. Alle gode lukter, vær med, Kaspara. Gi av fisk, så ikke haugfolk tar av. Hun har ikke tid til å være fange i mørke huler og trange
det sier seg selv. Det stort, det tungt, det sprengende ungt. En storskjei? Nei, nå gir jeg meg ende over. Jeg lover den 15 kilo minst. Og haugfolket jubler og klapper hender, og så roper de på flere venner. Kom og spis, kom og spis! Her mat nok til alle! Hun jenta vi fanget, hun det vi må kalle et kupp! Og tenk, hun kan fange fler. Vi ser ei framtid av seifiler. Ikke slimete larver og ekkel mark. Hva er det hun gjør? Hør, du jente, gi oss den fisken, vi vil ikke vente. Den ikke mat, den ang. Kaspara gjør et sprang, og så kaster hun kroken ut igjen, og hun har anlet den med storskjeien. Hva er det hun tenker på? Hvor sinte blir ikke haugfolket nå? Vil de spise henne med klærne på, eller kaste henne ut i det store blå havet? Nei, de venter og håper, og da håper jeg at hun i en fei får en større sei, eller en kjempebleiflam, en kongekrabbe. Og jeg håper det ikke var en tabbe å fiske igjen. Og alle gode lukter var med, Kaspara, gi av fisk, så ikke haugfolk tar av. Hun har ikke tid til å være fange i mørke huler og trange ganger. Hun må finne og fri morra si, så gi av napp, gi av napp, gi av napp. Ja! Og det ikke noen slapp vanlig sei som sliter som det. Det lover jeg deg. Det stort. Det tungt. Det sprellende ungt. En nise! Nå har jeg aldri sett på maken. Den jo stor som en robot. Og så brei over baken. Og haugfolket jubler og klapper i hender, og så roper de på enda flere venner. Kom og spis! Kom og spis! Her mat nok til alle! Jenta vi fanget, hun det vi må kalle et kupp. Og tenk, hun kan fange fler. Vi ser jeg framtida nisen fler. Ikke pinglete seier, eller larver og mark. Hva er hun gjør? Hør, du jente, gi oss den valen. Vi vil ikke vente. Den ikke mat. Den ang. Kaspara gjør et sprang, og så slipper hun kroken ute igjen. Og hun har anlet den med en lys. Åh, hva det hun tenker på? Hvor sinte blir ikke haugfolket nå? Vil de spise henne med klærne på, eller kaste henne ut i det store blå havet? Nei, de venter og håper, og da håper jeg at hun i en fei får en større nise. Eller en babyblåvann som stor nok til å fylle en diger sal. Og alle gode nokter var med, Kaspara, gi av fisk, så ikke haugfolk tar av. Hun har ikke tid til å være fange i mørke huler og trange ganger. Hun må finne og fri og rase i, så gi av napp! Gi av napp! Gi av napp! Ja! Og det ikke noen slapp robot, stor nise som sliter som det! Bare vent, skal du se! Det stort, det tungt, det sprellende ondt! Sjømonster flokk. Kom deg ut! Ha deg hjem!
Caspara rister på hodet til dem. Hun nekter å gå, men sier de må si hun gjeldfri og skyldfri nå, og dessuten svarer riktig på et bittelite spørsmål. Hva en blodmånenatt? Og her utfolker Mikke og roper i kor. Du har betalt det hele gjelda stor! Og blodmånenatt? Det vet jeg alle hva er. Det feirer vi hvert år i hula her. Den første natta i blodmånen, når spøkelser får komme hjem og spise og drikke med dem som de savner. Når bål må brenne og vise vei. Og dører må åpnes for dem som viser seg. Jeg vet dere gjør det samme der oppe. Det jo spøkelser, vampyrer og kjempeflotte sjømonstre på hver eneste vei. De går fra dør til dør med kaffe og smør og banker på før de får godt å spise, og får de ingenting, så har jeg sett en grise til husene og skrike som tusen gale dyr. Jeg har hørt hva de sier, men jeg vet ikke hva det betyr. Knass eller kne. Takk, takk. Det en ting vi har glemt å si, eller det vil si han har glemt å si det. Han der, han har ikke presentert seg selv. Han heter Taro Vestøl Cooper, og han cirka beste av alle. Thank you.
masse kjærlighet. Så har vi Bitur, the magician på beatbox, masse kjærlighet. Og det er dette vi håper skal bli vårt faste husband. De er alt mellom dem to, og så kommer det flere innimellom. Så hvis dere liker det, ikke nøl, bare skrik til dem og ønsk hva dere vil ha fortsatt. Come on!
Hans Wagner, masse kjærlighet til gutta her. Slam på Poetry House Band. Veldig, veldig, veldig bra. Vi skal gå rett videre. Har du fått det? Du kan, skal du nå? Skal vi gå rett på? Ja. Så masse kjærlighet. Vi skal bare beholde, bare sitt. Dere kan være med liksom. Den første er vel, sånn. Masse kjærlighet til Hanna Kvam. Hun skal gjøre en fantastisk fordeling. Så kjærlighet! Og hans kontrabass i går, og vi ble veldig gode venner, veldig fort. Så nå skal vi gjøre en sammen. Vi går i svart. Ja. Klar? Svart. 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 Ifra. Jeg kommer fra det svarteste Afrika. Norge, mitt fedreland. Norge, mitt fedreland. Multikulti, majoritetshvitt. Multikulti, norsk, men ikke hvit-hvitt. Multikulti, skal ikke synes for mye hvitt. Svart. Svar da, norsk, hvit eller svart mann. Det er fordi jeg elsker alt det sorte, og fordi ene. Det er fordi jeg elsker alt det sorte, og fordi ene. Det er fordi jeg elsker alt det sorte, og fordi en. Svar da! Hvis jeg ikke kan kalle deg neger, hva skal jeg kalle deg da? Svart! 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 Svar da! Hvem var din far? Og hvem var din mor? Og hvem var din søster? Og hvem var din svar da? Så pene, hvite tenner du har. Jeg bor i en verden der tusen solsikker kikker mot sola. Sola skinner og kysser min hud. Jeg bor i en verden der Gud har forskjellige navn fra havn til havn. Fra munn til munn, fra favn til favn. Og Guds navn har vært skjold. Og i Guds navn har vært vold, voldelig sannhet og i sannhetens bunn.
I sannhetens grunn så tror jeg det snakk om samme Gud. Samme kraft som lager kjærlighetssaft. Jeg bor en verden der man kan lage saft av apelsiner, klementiner, jordbær og mandariner. Jeg bor en verden der folk trenger tolk fordi folk snakker i 10.000 tunger. Jeg bor en verden med 10.000 millioner unger. Unger som ser, unger som ler, unger som kler denne verden der tusen solsikker kikker mot sola. Sola skinner og kysser min hud. Og min hud, den brun I sommer. Og når vinteren kommer den beige en hiver. Presque blanc comme la neige, sacré manège. Der alt I forandring og ingenting samme ting. Og sanne ting føles. Og vonde ting føles. Og onde ting gjennomføres. Ja, jeg bor en verden der en liten jente skriker. Mens beina hennes spriker og en mann liker å trenge inn I hennes kjød. Jeg bor en verden der noen tenker at kun død vil være deres paradis. Jeg bor et paradis, og jeg bor et helvete. En verden med mørke, med tørke, der folk tørker tårer, folk sårer, folk bærer deres døde på båren. Thank you.
Veldig bra. Tusen takk. Masse, masse kjærlighet til husbandet her og husbandet, husbandet. Kom igjen. Kjærlighet. Høres bra ut, høres bra ut. Så, alle sammen her, kaffe sør. Clap your hands. Oh, yeah. Så får vi litt groovy, groovy, groovy stuff. Ja. For noen ganger så har jeg lyst til å spise, og da tenker jeg. Jeg må begynne på begynnelsen, da, ja. Er det litt om, om å ha lyst til å spise, da, sånn. Og det går sånn. For jeg er sulten, som 16 sulte for en gris. Mine ord penetrerer som en blekkendekket driller, mens jeg lekker informasjon fra anonyme kilder. Resonerer så hardt, dine ører blir tilfyller, mens ditt hode fyller såpass surrealistiske bilder. Jeg knuser argumenter med tankens kraft, og forvandler ditt livssyn fra fikkant til saft. Som orkaner river med seg alt som ikke står fast, som en båt tipper over uten ballast. Jeg er et virus som sitter fast i ditt minne. Jeg overføres ved munn til munn og minne pinne. Omstruktureres, reformateres, redefineres. Det var jeg som lagde krakk. Verden forsøkte seg slik at voldsfri på blant flatt. Jeg gjør krigverdi, mens andre går blant. For de spiller monopol, mens jeg spiller Kinas sjakk. Ja, jeg er mest for alt jeg prøver på. Jeg begynte med å krabbe, så lærte jeg å gå. Så vokste jeg litt mer, jeg begynte å filosofere. Fra krabbe til nå, nå er jeg bare rå. Jeg er sinnssykt avansert teknologi basert på koden XYZ delt på bli et geni. Med sovjekeri som ikke spiser mat, men sluker menneske energi. Dere måtte gå noe. Ja, aldri vært bedre. Så for alle som har nettopp kommet, eller har kanskje hørt det før, vi, dette er altså slam poesi. Vi skal ha mange sånne kvelder. Det ligger noen flyers rundt omkring. Det er en plakat på veggen der bak. Med dator. Vi kommer til å kjøre på Café-teatret. Vi håper å få gjort det mer her også. Det kommer i hvert fall neste år. Men nå skal vi etablere en poesiscene, så for alle dere som har lyst å prøve seg fram og lese dikt og slamme og sånn, kom innom, finn dator og alt sånt sånn. Masse kjærlighet. Just do it. Yes! Vi skal gå rett videre. Ta dere mot Jamal Miad! Og du, det er sant, kom til Café-teatret og gjør det greiene, fordi jeg møtte han karen her for 2 år siden, og så startet jeg slemme. Så du kan finne inspirasjon hvor som helst. By the way, er det noen single damer her i dag? No! Why did I say oh? Sorry, jeg dro til Somalia, og moren min giftet meg bort, så yeah, you had your chance. Yo. Alright.
Ayo, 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 family, that's fun love. What's that sound? It's feedback. Oh, it's a feedback. See, I'm not a musician. Alright, ayo. You have to close your nose when you speak, then it doesn't come. See, hi, my name is Paul. How are you? Alright? Yeah, that's a good one. Talk some more and see if it's gone. Okay, hello? Alright, it's gone. Come on, let's go. Yes. Yeah, hey yo, check it. One, hey yo, family. That's fun, love, and hate. Family is the whole human race. Family is unconditional. Families give, not take. Families that dream that just would not break. Family is not a color, no, it's none than other. The word you can't utter. Family starts with love between two lovers, two sisters, three brothers, one father, one mother, yelling, one butter and two milk. Now go running, family. Yeah, that can be different too. But yo, family, what if this was true? Like a Punjab boy submitting to his father's wishes, like, Abhinesh, son, you listen to me now. You're growing and becoming a man. Come on, son, we don't have many years left. Get married and make us proud. Alright, yo. Your family's fuse, wrestling your brother and farting on his head. Yeah, it's mad silly. Or mixing his milk with mad chili. Or licking your finger and giving him a wet willy. Or family can be serious too. Like Italians out on a picnic trip. Like, hey, get the fuck out of here. What am I, an idiot? Hey, Luigi, you want some enchiladas? Huh? You want to sleep with the fishes? Well, do us a favor and peel and chop some onions, alright? God forbid you don't forget to bring the olive oil. Hey, Luigi, get over here. I want to talk to you. How you doing? How's the family? Yeah, you know, you're my nephew and I love you. But if you fuck this pasta sauce up, I'm gonna have to call in some favors. Execution style. Yo, family, my family, in case you didn't notice, I'm Somalian, from Somalia. I don't bite, I just wanna talk to you. Remember when you got scared and had no clue? Well, that was when my mom said, clean your room. What up? Yeah, hey yo, check it. Yo, well, on the other side, yeah, we're part of our family. We love our mothers and give our grandmama a kiss. Without us, the world stopped turning. Without us, their hearts start yearning. When they brag about us, they turn to Steve Irwin, like, check this out, oh, it's beautiful, mate. Oh, I tell ya, I was scared. This baby was gunning for my legs. Oh, I tell ya what, I was scared. It was, look at my baby ate the dingo. That's our mothers. Yo, hey yo, hey yo, hey yo, we're not the only ones who are proud of our family. Yeah, they live and die for their family. It's blood in and blood out. When you come in, you don't come out. Your turf and his turf, it's all love when we hang out. But yo, you gotta know who you're talking to. Cause it would be weird talking to the vato without knowing his real name or where he's from. Hey vato, hey vato. The vato there say I'm a Chicano and I'm not from El Salvador. This bandejo's talking shit about El Familia, I said. I should smash his head like a piñata, I said. Hey, cabrón, don't be loco, puta. You don't talk about my vatos like that and walk away. Wait. Hey, vato, you play the guitar? Well, fuck that, let's have a fiesta, I said. Arriba! Thank you.
bare prate litt. Jeg traff nemlig også bassisten i går. Bassisten er faktisk fabelaktig. Nå skal jeg og bassisten leke litt. Bare at han må se litt på meg. Nei, jeg liker det godt. Jeg synes det er helt nett. Jeg liker også det. Du er også innmari fan. Ok. Jeg skal snakke litt om faren min. Fordi det er nok han som har hatt aller mest å si. For at jeg ble så sær, så himla anti-autoritær, så stri og vrang og tettekjær og spinnvilt action-litterær. Det er ikke rart det måtte gå sånn som gikk. Med den noe spesielle oppdragelsen jeg fikk. Da jeg var 5 og kom gråtende hjem fordi en eller annen drittunge hadde vært slem, sa han: ta tak i øra og sett kne i nesa på krapyle. Trekk deg unna før han blør og vær forberedt på å hyle, for det gjør himla vondt når nesa brekker. Men pass på at nesebeinet faktisk knekker og ikke skyves opp i hjernen, for han dør. Det er sånne feil som amatører gjør. Og da jeg var 15 og husokkupant, så sverger jeg på at faren min fant fram en stokk da han fikk nok at jeg hang med en sånn rufsete gjeng. Han syntes jeg burde sove i min egen seng, og så stilte han opp på blitz for å hente meg hjem under iskaldt vann i panna. Han er jo ikke den som frivillig bader ute i 20 kuldegrader, men det måtte han innrømme. Selv om jeg hadde valgt å bo i et høl, så var det bra at jeg kunne forsvare meg selv, at jeg ville gjort motstand selv i helvetes pøl og ikke stilltiende skuffa mer køl. Var tross alt oppdragelsens endelige mål, for pappa vet hvor langt man kan komme med en vilje av stål. Du skjønner, pappa rømte fra krigen da han mistet trua på kommunismen, men viljen hans er gedigen, og han blir aldri ferdig med militarismen. Jeg har sett han med krage og krykker sette 2 flyplassvakter ut av spill fordi han ville hente meg innenfor sperringene, og han er vant til å få det sånn som han vil. Og fordi ingen mann vil innrømme at han har fått bank av en sånn gammel kløpling, så slipper landets dommere å bedømme om pappa er samfunnsforsøpling som bør sperres inn, og det er flakskritt. Nå begynner noen å spinne rasistisk dritt. Har han et sinne som gjør det litt vanskelig for han å besinne seg? Men i dag, nå er pappaen min en dresskledd businessmann. Han selger gull og diamanter og en flyplass hvis han kan. Nå går noen til angrep på homofile, så får de høre det fra ham. For ingen skal komme her og betvile at jeg er en del av hans Guds plan. Og hver gang jeg gir ut en bok, så er pappa like lite klok. Han går inn i hver bokhandel, han kommer forbi, gir dem streng beskjed om å sette boka mi midt på disken. Og husk å si at den fortjener terningkast 10. Og ja, jeg kan stå oppreist i storm og i stille og smile i fjeset på rasende, ville, religiøse moralister og fundamentalister, rasister, nazister, miljøterrorister. Jeg trenger ikke være redd for dem. Pappa har fortsatt en Colt 45. Jeg skrev det diktet, så jeg fikk ikke med den historien om hvordan han i fjor la en Securitas-vakt i bakken. Securitas-vakten var kanskje 19 år, og var så dum å kalle faren min infidel. Faren min er pastor. Han skal faen ikke ha på seg at han er infidel. Securitas-vakten hadde ingen skam, så han anmeldte pappa. Pappa måtte ut med 8000 kroner i bot. Han er 72. Jeg har skrivet bok om faren min. Den kommer 2. oktober. Jeg håper dere vil lese den. Masse kjærlighet til Guro Sibeko! Og så masse kjærlighet til dere selv! Ja, det trenger kjærlighet, ok. Så, det vi skal gjøre nå, vi skal ta en ny liten pause. Gå, drikk øl, kjøp vin, kjøp. Bli ikke forfulle, men bare passe prisene. Det er fortsatt sommer og alt det der. Vi er snart tilbake med masse mer ting. Så. Store, masse kjærlighet! Vi må ha masse kjærlighet, til og med dere i barn bak der. Hallo, masse kjærlighet! Ok.
sånn halvveis, jeg bare blir litt varm, eller sånn, ok, deil, men jeg tenker jeg må ha sånn, bam, kjærlighet, kan jeg fikk, 1-3, kjærlighet, eller bare, sånn som Justin Bieber, kjærlighet. 1-2-3, kjærlighet! Ok, veldig bra. Masse kjærlighet til Beatur the Magician! Justin Bieber. Do you want to go to the mountain? Yeah! Okay, then... Yeah! Yeah, that's what's up. Do you want to hear me sing a love song? Yeah! Okay, I'm gonna go do it. First I need the band to come in. Nah, just my band. I'm in two bands tonight. And it sounds like this. And then I do it. I usually have a higher table when I stand, so this is quite a predicament we're in. Okay. Solo!
each night. If that's what you want to, that's what I will do. Because I'll always be with Yes, I'm as ready as I ever have been ready for anything ever I've prepared for being. So go for it. Alright, thanks. Definitely, definitely. Yeah. Punch it. Right. Jellyfish. See? Okay. Alright. Alright, Dad. Do it. Alright, mate. Alright. See, I was once engaged to a girl in America. I was so in love, I wanted to marry her. I went down on one knee and said I would cherish her, but the feeling wasn't mutual. I think I embarrassed her. She wanted me to eat her American pie, but she never wanted me to be her American guy. See, there's one thing you gotta understand about me. I always wanted to live the life of the American TV. So I always look for the stereotypes to please me. So before I bought the ring, I dated a girl called Dashiki. So Dashiki would be like, girl, let me tell you about this. I need me a man. He better have a car. He better have two jobs. He better pay for my pedicure and my manicure. Oh, yeah. You go, girl. 3 weeks later, I'm broke as a joke. This other time, my friend hooked me up with a date. It sounded great. I was super excited. I couldn't wait. I put my nice shoes on, sprayed on some cologne. Then I heard the ringing off the phone. It was my blind date. And she went, hello? Hello? It's Heather. How are you doing? Like, I'm pregnant right now, but it's no problem. I got me a bright red dress on. You can barely see it. So, chocolate man. Are you ready for me, Scottish coochie? Are you ready, chocolate man? Hello? Hello? Click. So I thought traveling south would change my mentality and maybe meet that girl with that southern hospitality. So I saw this girl sitting on the steps of the house of her family. She was so pretty, I thought to myself, this had to be. So right before I could say hello, her dad screamed at me like, hey! Hey, Black Mayan, what are you doing here, Black Mayan? Are you trying to fornicate my daughter, Brandine? A ding dang dong. Down on there, down there, and there. So, America, the land of the free, the place where the little man with a bigger plan can get ahead, but we forget that that's back in the 80s. Nowadays, America got starving babies, empty houses, evicted houses, they're hardly breathing. Seems like the melting pot started leaking. See, they lost hope. See, they stopped believing. What happened to be all you can be? That was no problem. But right now, we got Snooki and the Kardashian as role models. When you say America, I hear, to the chopper, get down! When you say America, I hear, hey, Mutombo,
Yes. Man said, come on a trip on a boat to America. For free. For free? When you say America, I hear, death to America! Death to America! Ahmed Allah Yal'anhu Ummak, where is my Lady Gaga CD? When you say America, I hear, sorry to bother you, but Hitler is kind of bombing our country. Is it okay that we come over and maybe teach you how to ski? Oh, America, the land of the free, the place where the... No, man, I just said that shit. I mean, thank you very much. And B2 in the corner! Yes, I! Nå går vi rett videre. Og ta vel imot, Sara, Sara, Ramin, Ramin, Osmundsen, her sitter hun. Masse kjærlighet til Sara, Ramin, Osmundsen! Amen. Hei, Sara. But in trumpet, eh? Yeah. The mass saxophone?
Chicago! Sing! Masse, vel imot, masse kjærlighet til Guro Sibeko. Ok. Jeg kommer fra Skjetten. Skjetten en søppelfylling som noen bygde hus på. Dette et kjærlighetsdikt, så det handler ikke om Skjetten. Det handler om Oslo! For Oslo var byen med de lange arma, de som grein etter meg, de som jeg lot meg fange, og det var så jævlig deilig da jeg var utenfor, at det var en by like bortenfor som prøvde å ta meg, som ville ha meg innenfor. Hvis du skulle havne på gata, er ikke byen hvor noen tiger.
og grønt gress og sprudledrikke og byen som drømmer, dømmer ikke. Kidsa, de som spiser sushi i stedet for pizza, de som ruller gjennom byen så vakre at alle som ser ut kjenner eggstokka klør, og fruktbarhetsranene de stiger i ett kjør, og det tyter unger ut av hver dør ut i Oslo. Byen med fløyte i kjeften og sjongleringsballer i hendene, og akten er ikke ny, og den charmerer meg ennå. Sluker flammer mens du balanserer mellom trestammer. Du bærer partysvensker og snekker polakker og rømte kosakker. Du bærer frosne slitere og soster i dynejakker. Du bærer flyktningeleire på elvebakker. Oslo, du bærer oss alle. Og om vi skulle falle, ja, så tar du imot med en klem eller en springskalle. Det hender at du slår, men samme faen, Oslo! Vi er dine, og du er vår. Thank you.
fella. Och då vet vi att jag ska sitta i cella. Så jag löper ned i trange gator. Ja, jag löper ny förbi gamla damer som mater fuler, sirenerna uler. Jag blir nöd till att dodge kulor. Burken, de tar och tar mig in. Ja, de binder mig fast med bälter av skinn. De fyller mig upp med statlig preparater. Fordi jag brukar dop från stater som de hater. Prater, prater, jag må i terapi. De sier, fuck mig, fuck det jag ville säga. Nu må jag bli som alla andra. Nicke, smile, sleike, rava till varandra. Reformeres, integreres. Jag har allt för mycket hår och det må barberes. De fucker med mitt sinn, de fucker med mitt hod. Jag tror jag blir blind, jag ser ting i tog. Tusen takk for oss, kos dere, takk til kaffesøk, takk til alle sammen. Takk.